Hallais, folkens! Helt siden jeg egentlig startet i FlippKlipp, så har jeg fått mye spørsmål. Og ikke bare det, men så spurte jeg også på YouTube og på Instagram om dere hadde noe dere lurte på. Så jeg tenkte, ok, kanskje det er på tide å svare på noen av dem da. Det første spørsmålet er det spørsmålet jeg tror jeg har blitt stilt mest av alt i FlippKlipp. Er du homofil? Og nei, det er jeg ikke. Jeg er ikke homofil, men jeg er bifil. Og det å være bifil betyr at jeg liker både gutter og jenter. Jeg kan forelske meg i begge kjønn. Jeg er bifil. Jeg har hatt både gutte- og jentekjærester. Og det er blant annet det snakker jeg om i Draw My Life-videoen min. Så hvis dere har lyst til å sjekke ut Draw My Life-videoen min, så forklarer jeg egentlig veldig mye om min reise og finne ut at jeg var bifil og sånt. Så, der har dere svaret. Hvem ville du ha blitt sammen med på hele NRK? Hvis jeg skulle ha vært en person som jeg måtte ha blitt sammen med, som jobbet på NRK, så tror jeg jeg hadde vært... Henrik Farli, i 4. etasje. Ja, det tror jeg faktisk. Eller kanskje Jonas? Hva er ditt favorittspill? Det finnes så sykt mye gode spill da, som man bruker i forskjellige anledninger. Men mine favorittspill har liksom vært mye sånn Kingdom Hearts eller Final Fantasy 10. Litt sånn eventyraktig spill. Shadow of the Colossus var jeg veldig glad i. Og jeg elsker Overwatch. Det spillet er sånn. Nesten hver kveld liksom. Er du stemmen til Eimann i Spangas? Det er et veldig artig spørsmål. Ja, der er jeg stemmen til karakteren Eimann. Bra catcha. Neida, han kommer så lik det, og uansett så har vi noe å gjøre godt igjen. Det er det det handler om. Ja, tror du de synes det var så ille? Ja, i hvert fall Damstra. Og når vi snakket om det, om jeg var, at jeg var... Og når vi snakket om at det... Snakket at... Jeg kan tydeligvis ikke også snakke i dag. Og når vi snakker om at jeg er bifil, så er det noen som spør var det vanskelig å komme ut av skapet, og var du redd for å bli dømt? Og ja, jeg synes det var veldig vanskelig å komme ut av skapet. Jeg synes det var kjempevanskelig å fortelle det til folk rundt meg. Og jeg var ekstremt redd for å bli dømt. Jeg brukte veldig lang tid på det her. Jeg brukte veldig mange år på å godta meg selv for den jeg var, og godta det at jeg faktisk var bifil. Så jeg fortalte liksom bare litt og litt til flere og flere personer. Jeg fortalte på en måte til noen av mine nærmeste venner først, fordi at jeg følte at de kom til å godta det. Og så fortalte jeg jo det til familien min. Jeg var også veldig sikker på at familien min kom til å godta meg. Men jeg synes fortsatt at det var ekkelt å komme ut av skapet. Bare hele det greia med at du er nødt til å komme ut av skapet er vanskelig. Og man blir redd for at alle rundt deg skal liksom slutte å like deg og sånn. Men som oftest så er det aldri sånn. I veldig sjeldne situasjoner så er det sånn at folk rundt deg kommer til å mislike deg for den du er når du kommer ut av skapet. I hvert fall når du blir litt eldre. Folk har mye mer forståelse for det. Og det er jeg veldig glad for. Det var veldig vanskelig, men jeg er glad jeg brukte den tiden jeg trengte. For hvis det er et tips jeg kan gi til folk som er i skapet og som er redd for å komme ut, så er det å ta den tiden du trenger. Hvem er din favoritt-YouTuber? Favoritt-YouTuberen min er Shane Dawson. Det har han vært i mange, mange år. Jeg har følt med på Shane Dawson helt fra starten av, og han er den YouTuberen som inspirerte meg til å starte med YouTube og lage YouTube-videoer. Jeg synes han er en veldig herlig og ærlig person som er bare 100% seg selv. Og han har jeg også på en måte følt reisa til i mange år, helt ifra at han var veldig usikker på seg selv til at han har kommet dit han er i dag, hvor han bare er
er seg selv fullt ut. Og så han er på en måte min store inspirasjon og min favoritt YouTuber. Og da er det også noen som spør hvem ville du ha byttet YouTube-kanalen med av norske YouTuberer? Av norske YouTuberer? Hvem ville ha byttet kanalen med? Vet du hva? Jeg tror jeg ville ha byttet kanalen med Sara Høydahl. Jeg synes Sara har fått det veldig mye kult, og jeg digger det hun gjør. Så da kunne jeg gjort Sara Høydahl-videoer. Veldig kult. Hvilke tre ting ville du ha tatt med deg på en øde øy? Jeg ville ha hatt med meg en god venn, en hund og en telefon. Så kunne jeg instagramma hashtag trapped on an island, hashtag SOS, hashtag come save me, and my dog, and my friend. Hvis du kunne vært med i et reality-program, hvilket program ville det vært, og hvorfor? Jeg ville da ha vært med i Farmen, tror jeg faktisk. Mye fordi at jeg synes det er et veldig kult program, og jeg har hatt flere venner som har vært med på Farmen, og de har hatt en veldig, veldig bra opplevelse der. Jeg tror jeg hadde jobbet hardt. Og jeg liker gård, jeg liker dyr, jeg hadde eid på Farmen. Og her kommer også et av de mest stilte spørsmålene på denne kanalen. Det er du og Bea kjæreste? Nei, det er vi ikke. Bea er en veldig, veldig god venn av meg, som jeg har sett utrolig stor pris på. Hun er en flott, vakker, ambisiøs og flink jente. Jeg liker hun så godt, men vi er bare veldig, veldig gode venner som er veldig glad i å jobbe sammen, fordi vi har det veldig, veldig gøy. Det er litt morsom. Ok, hvem ville du ha ligget med, gifta deg med eller drept av Klæbo, kongen og Rob the Sir? For meg så er dette egentlig veldig enkelt. Jeg beklager, men jeg hadde nok måttet drept kongen. Nei, for hvis jeg gifter meg med kongen, så blir jo jeg konge. Oi, den var vanskelig. Da ble det plutselig mye mer vanskelig da. Tenk om å bli konge! Neida, det er vel litt sterk. Jeg tror det å være konge og litt sånn oppskrytt, så jeg tror jeg ville ha drept kongen, dessverre. Bare fordi at han er ganske gammel allerede, og han har levd et fantastisk liv. Rob og Klæbo er unge gutter. De fortjener å leve videre. Og jeg synes Klæbo er en veldig kjekk fyr. Kjekk fyr. Kjekk fyr, veldig kjekk fyr, kan jeg si. Så han hadde jeg vært å lugge med. Jeg kjenner jo ikke den, så jeg... Men jeg ville ha gifta meg med Rob the Sir, fordi han er en helt fantastisk fyr. Morsom, likende, snill og kul. Så... Ja. Føler du deg alene i FlippKlipp? På en måte så kan jeg føle meg litt ensom i FlippKlipp. På grunn av at jeg vet at Jonas og Henrik var jo før meg, og de hadde hverandre. Og de hadde alltid hverandre til å spille på, hverandre hvis noe skjedde. Eller man kunne alltid stole på hverandre da. Man kunne krangle, man kunne ha det gøy sammen. Så jeg skal jo si at jeg kan ha savnet å ha hatt en sånn person med meg jeg også. Men vi i FlippKlipp er jo en liten koselig redaksjon med flere folk, og vi har det jo kjempebra, og dem gjør det jo veldig ikke ensomt for meg. For vi har det veldig gøy sammen. Ok, skal vi ta nok et spørsmål som blir stilt på kanalen all the freaking time? Spill Fortnite. Hvorfor spiller du ikke Fortnite? Kan du spille mer Fortnite? Fortnite, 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 Fortnite. Og da skal jeg bare si at nei, jeg kommer ikke til å spille noe mer Fortnite. Jeg beklager, og jeg skjønner at mange kan bli litt skuffet over det. Men jeg liker ikke Fortnite. Jeg hater er et veldig sterkt ord. Jeg kan spille Fortnite nå og da, men jeg liker ikke Fortnite. Jeg synes ikke det er så veldig artig lenger. Jeg synes Fortnite er litt ensformig. Det samme skjer om og om igjen. Og det er heller ikke noe artig å spille når du er så dårlig i det som det er. Hæ? Vi er jo langt utover ringen! Nei! Nei! Ah!
Og jeg gidder heller ikke å bruke tid på å prøve å bli bedre i det. Fordi jeg synes det er så mye andre spill ute der som er gøy og som er artig å prøve. Og en annen grunn til at jeg ikke spiller Fortnite er fordi det er så sykt mye flinke YouTuberer ute der som allerede gjør det. Så om man vil se det, så er det bare å stikke over til Randulle, Rob the Sir og den gjengen der og se på Fortnite, fordi de gjør det kjempebra og de er kjempeflinke. Og hvis jeg skal spille ting, så vil jeg spille andre ting enn Fortnite. Hater Fortnite. Hvem er best av PewDiePie og T-Series? Og trenger dere virkelig å spørre meg om det? Jeg er PewDiePie all the way. Hashtag sub to PewDiePie. Vi må lette content creatoren PewDiePie led. Det er viktig. Jeg synes det er viktig at det er en spesiell person, en YouTuber, som ligger i den YouTube-ledelsen. Så jeg heier på PewDiePie over T-Series any day. Hvordan ble du og Ole kjent? Voldelig Ole, regner jeg med. Ole ble jeg kjent med på etter festen, etter gullslutten. Og så tror jeg bare småpratet litt med han på noen fester og sånt i ettertid. Før vi fikk med Ole på 100 000 spesialen vår, som jeg er veldig glad for at han ville bli med på. Da ble vi litt mer ordentlig kjent. Så dro vi og festet sammen og spilte Nintendo Switch og hadde det gøy. Sånn ble jeg og Ole ordentlig kjent, og det er veldig hyggelig. Hvilket redigeringsprogram bruker du? Og min redaksjon bruker Adobe Premiere Pro hovedsakelig til å redigere. Veldig mange som lurer på hvorfor håret mitt er som det, hvorfor det er så rart, hvorfor det er kvitt, eller hvorfor det er så kult, eller om det er min vanlige hårfarge, og det er det ikke. Jeg for noen år siden bare bestemte meg for at nå har jeg lyst til å endre litt på ting. Og så bare endret jeg totalt på håret mitt, og så likte jeg det veldig godt. Jeg syntes det var veldig kult, og så ble det bare sånn. Jeg har jo også testet å ha rosa hår. Fordi det hadde dere også veldig lyst til at jeg skulle teste. Så da gjorde jeg jo det. Men hårfargen min ser egentlig sånn ut. Hvordan var det når du ble mobba? Det som er veldig trist, er jo at jeg regner med at det er veldig mange ute der som vet hvordan det er å bli mobba. Når jeg ble mobba, så ble jeg veldig usikker på meg selv, og jeg ble veldig skeptisk på meg selv, og jeg tenkte at jeg var den som gjorde noe feil. Det må være noe gærlig med meg, tenkte jeg, ikke sant? Når noen velger å mobbe meg, så må det jo være noe gærlig med meg. Men sånn er det jo ikke. Det er jo dem som mobber. Det er noe gærlig med. Ikke den som blir mobba. Men jeg følte sånn at det var noe gærlig med meg. Jeg måtte endre på meg selv. Og prøve å være noen jeg ikke var. Sånn at de ikke ville mobbe meg lenger. Og så, det gjorde ikke noe bedre det at jeg prøvde heller. Jeg ble jo fortsatt mobba, så det hadde gjort noe å si. Så jeg følte meg trist. Følte meg redd. Mye redd. Jeg gikk rundt og var ofte redd. Fordi jeg ville ikke møte de her folkene som mobba meg. Jeg prøvde å unngå dem for alt det var verdt, og da går man rundt og er konstant redd. Og det var jeg. Så det var ikke noe gøy periode. Men takket være gode venner, så kom jeg meg igjennom det. Og det setter jeg veldig stor pris på. Shoutout til mine gode barndomsvenner, og alle dem som støtta meg gjennom ungdomstida. Dere er best. Jeg setter så pris på dere. Så om dere har noen ute der som er en god venn, og som dere føler står opp for deg når du har det vanskelig, så gi dem en klem og si takk for at du finnes, fordi det fortjener dem. Og så synes jeg det var veldig spennende. Et spørsmål var, liker du mochis? Mochi? Hva er en mochi? Jeg vet ikke hva det er engang. Oi, det ringer ut av deg, Jero! Har det begynt å smelte? Jeg trodde det skulle være fristelle og sånn. I hvert fall, jeg vet ikke hva mochi er, så jeg har ikke engang sett på hvordan de ser ut. Men da tenkte jeg at da skulle jeg smake mochi sammen med dere, men de skal vel egentlig være i frysen, så de har begynt å smelte. Det smaker godt da, med mochi.
De ser ikke så veldig delikate ut når de har smelta inn i hverandre. Og noen klarer liksom ikke helt å si hvor smak de er heller, men den var god. Den smakte sitron. Så for å svare på spørsmålet da. Min favorittmochi foreløpig er sitronmochi. Men jeg er nødt til å smake dem usmelta en gang da. Med mochi-smakinga så tror jeg vi runder av denne Q&A-runden for nå. Sleng igjen en like. Kommenter under om dere har andre spørsmål, eller om dere er enige eller uenige med meg i noen av spørsmålene jeg har svart på. Og så skal jeg prøve å svare på så mangt som mulig. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Det her mochien var jo... Hva er det for? Det var... Det er sånne... Hva? Hva?